Hei alle sammen, velkommen til siste video for kapittel 4, og vi skal se en oppgave der vi skal bruke CAS for å løse et likningssystem med to ukjente. Det er en oppgave der vi må finne farten til kula og kjegla etter støtet. Vi har en bowlingkule med masse 14 kg og farten 20 km per time som treffer en kjegle med masse 1,5 kilo som står i ro. Og vi tenker at støtet er elastisk og sentralt. Så skjer det med en langs rett linje. Og kinetisk energien før og etter støtet er like stor. Så da kan vi skrive det. EK er EK. Hva betyr det? Det betyr at en halv ganger 14 ganger x i andre, som er farten for kula. Ok. Som er farten for kula etter støtte, beklager, og kjegla av farten u. Så da har jeg en halv ganger 14 ganger x i andre pluss en halv ganger 1,5 ganger u i andre er lik 14 ganger en halv, beklager, en halv ganger 14 ganger 7 på 3,6 i andre, og kinetisk energi etter støtte for, eller før støtte for skjegla er null. Så da vi får det til. Jeg kan gange med to, og så da jeg kan fjerne en av faktoren. Da får vi 14x i andre pluss en halv 5u i andre er lik 14 ganger 7 på 3,6 i andre. Neste, vi kan bruke bevegelsesmengde. Bevaring av bevegelsesmengde. Og da får vi 14 ganger x pluss 1,5 ganger u er lik 14 ganger 7 delt på 3,6 siden bevegelsesmengde til skjegla før er 0. Så da har vi to likninger med to ukjente, så da skal vi sette dette i kass for å løse det. Vi kan løse det ved regning, og dette ikke noe problem for å gjøre det. Men se, vi skal gjøre det i kass. Så det jeg gjorde på forhånd, hvor jeg har skrevet i rad 1 og 2 disse to likningene, og så har jeg markert rad 1 og 2 og trykket på x er lik, og fikk disse to svarene. Så dere ser på den ene, og når jeg trykker x for å løse det og finne en tilnærmet verdi, får jeg en feil fordi jeg får bare én sett av svar, og ikke disse to sett. Så da beholdt jeg som akkurat verdi, nøyaktig verdi. Vi ser at den første der x er lik 50 delt på 9, og u er lik 0, kan ikke være en løsning, fordi det vil si at etter støtte er farten til skjella fremdeles null, og at bowlingkula gikk gjennom. Så den ene sted løsning, det er når disse to ikke er null. Og i dette tilfellet, hva er det vi får? Vi får x er lik ca. 4,48 meter per sekund, og u er lik ca. 10,04 meter. Så farten til kula etter støtet er 4,48 meter per sekund, og skjegla er en fart på 10,04 meter per sekund. Det var det jeg hadde om dette kapitlet 4. Takk for meg. Ha det bra.